Debbath opplyst og underholdt det norske folk. Samt den femte statsmakt har servert blytung riffsynsing og norsk barskmetall til den store gullmedalje. I kveld har legendene fra Oslo rolig nok kommet hit til Veslø. Folken! I eller på Stavanger. Ja, denne datum, den 15. november. Er en dag dere sjelden vil komme til å glemme. Ta vel imot på trommer. Han her.
Humor! Vi er slaver! Yeah.